Velkommen til Fagernes. Takk. Hva betyr det om SV kommer i posisjon for folk flest? Hvis SV kommer i posisjon, eller når vi får en ny regjering hvor SV er sterk, så vil det bety at vi får en ny politisk retning for landet. For oss så handler det om gratis SFO, sånn at foreldre slipper regninga ekstra på 35 000 i året. Det handler om en tannhelsereform som gjør at det er like billig å gå til tannlegen som til fastlegen. Og det handler om et grønt skifte som gir mulighet for å skape flere arbeidsplasser i Oppland og ellers i landet. Arbeidsplasser, et lite stikkord. Vi har en del korttidsarbeidsplasser i landet, spesielt utenlandsk arbeidskraft. Hva vil du gjøre for å bedre arbeids- og boforholdene for de? SV er veldig tydelig på at vi vil at alle som jobber i Norge, uavhengig av nasjonalitet, skal ha norske arbeidsforhold. Ja, det betyr også at arbeidsinnvandrere skal ha akkurat de samme arbeidsvilkårene som vanlige nordmenn. Så er det et viktig spørsmål i disse dager. Diesel eller el? Skal vi få lov å kjøre de her gamle dieselpurkene våre, eller? Jeg mener nok også som SV at de fossile bilene våre skal fases ut på sikt. Men det er samtidig viktig at folk skal kunne bo i hele landet. Så når vi snakker om for eksempel elbiler, så er det en forutsetning at ladenettet er tilstrekkelig, sånn at alle kan ha anledning til det. Jeg sier ikke nei takk til dieselbilen min selv enda, for jeg mener også at vi skal bruke opp det vi har før vi kjøper nytt, og her er det fortsatt noen kilometer på min egen bil i hvert fall. Allemannsretten, den er trua både til fjells og til vann, spesielt i strandsona, så er det mye sterk kapital i hyttene i fjellet, de er allerede tema. Hvordan forholder SV seg til den? Vi vil grunnlovsfeste allemannsretten. Samtidig så sier vi jo også at vi ønsker å innføre en fjellzone. Vi ser på hytteutbyggingen som er, det er massive arealinngrep. Så vi vil ta vare på både strandzona gjennom allemannsretten, men også innføre en fjellzone, som gjør at vi jo ikke får hytter langt opp på Snøfjellet med landsbyer og luftforurensning der. Et litt uvanlig spørsmål kanskje, men mediestøtte. Medienorge har jo forandret seg veldig. Blogger og nettsider tar over mer og mer. Pengene bæres til de gamle, store, tunge mediehusene. Amedia, for eksempel. Hva vil SV gjøre med dette? Vi vil øke pressstøtta, og vi vil sørge for at de uavhengige mediene også får tilgang til pressstøtte. Så vi er for en uavhengig presse og vil være med på å styrke det. Et viktig og hett tema i innlandet, det er rovvilt og rovviltforvaltninga. Hva og hvordan skal vi håndtere det? Vi er opptatt av å følge rovviltforliket, og i denne sammenheng så må vi ha en tydelig rovviltforvaltning, slik at skadedyr tas ut når det er behov for det, men samtidig at vi har rom for rovviltet i den økologiske balansen som vi skal ha. Vi har et ansvar for å ta vare på rovvilt, men vi skal også sørge for en bærekraftig landbruksnæring. Helt til slutt, den saken du brenner mest for i SVs program, og som du vil at folk skal stemme på SV for, hva er det? Det er tannhelse. Det er fordi jeg jobber med tannhelse selv, jeg er egentlig tannhelsesekretær. Og i den sammenheng så møter jo jeg mange av dem som kommer til oss på akuttbehandling som har vondt, men som ikke har råd til å betale, og det synes jeg er størselig. Så jeg er glad for at jeg kan også gå til valg på å lage en tannhelsereform og ta erfaringen min fra tannlegekontoret og inn i Stortinget ved å sørge for at det er akkurat den samme prisen å gå til fastlegen som det er å gå til tannlegen. Det fortjener folk. Da ønsker jeg deg bare et himla godt valg. Tusen takk og i like måte. Og så håper jeg at alle husker å gå og stemme.